Da skal vi se på montering av rustbeskyttelsessettet til Tesla Model 3. Og da begynner vi med å løsne hjulboltene. Så har vi Nå skal vi løfte på den rette stenen. Kjenn under kanalen. Så vi ser, kjenner hølet oppunder her. Det er løftepunktet. Løfter rundt det hølet. Da er det trygt. Da har vi en poltene. Da skal vi se på demontering av klipsa. Da bruker vi klipsverktøyet, og så prøver vi å få det inn sånn. Og så den innunder. Og så er den av sånn. Hvis det er mye møkk i klipset, så kan den sitte godt. Men litt lirking og luring, så går det bra. Da skal vi ta av innerskjermen. Og så får vi se om det er helt rent på innsida, eller hvordan det ser ut. Det raser noe ned her. Møkka her, det slipper den når vi får på settet, for at det fjærtangvekslet vil hindre at det spruter møkk inn der. Da skal vi spraye og beskytte disse områdene som er rustutsatt før vi monterer noen plater. Og alle sånne platersetter er veldig utsatt for rustet, så da sprayer vi dem. Fjærtårnet som vi sprøyter her, har mange sårbare plateskjøter som må sprøytes grundig. Da er vi kommet til smøring av fett, både blant annet bremserør og de mest utsatte stenene. Det tar vi her lokket. Dette er et lanolinfett, som også er fra Fluidfilm. Og det har stor slitestyrke, sånn at det holder lenge. Da smører vi dette området her. Dette er veldig rustutsatt, dette området her. Det er ikke dumt, og så har jeg papir først, og så tørka, sånn at det ikke sprayen tynner ut fettet. Nå skal vi smøre på bremserøret for å beskytte det. Det er veldig viktig å få det på gjengene, sånn at det ikke er det med gjengene ruster. Sånn at det er lett å demontere dette når dette skal av en gang i fremtiden. Da skal vi spraye hulrommet med den hulromsanden. Da stikker vi den inn her. Og så skal den helt frem dit. Trykker vi mens vi drar. Og så motsatt retning. Fortsetter vi inn her. Og her. Sånn. Da skal vi montere proppene. Ja, gjør vi sånn. Vi skal montere toppdekselet, og da har vi to
lepper her som skal inn mellom hjulopphenget og karosseri. Sånn. Og opp her, inn mellom der. Sånn, skives inn. Så passer den sånn. Den blir holdt oppe av innerskjermen. Da skal vi montere venstre fjærbeinsdeksel. Og den skal tas inn fra venstre side av fjærbeinet og skyves inn. Det er litt sånn lirking og luring før det er på plass. Sånn. Så bøyer vi her. Og så folder den kabelen til ABS-sensoren vekk så ikke den blir skadet. Og så skyver dekselet helt nær. Det er tappen som holder bremserøret. Det skal inn i det lille hølet der. Denne detaljen gjelder bare venstre fremre hjulkasse. Da, før vi monterer innerskjermen, så passer vi på at sleiden der skal inn i sporet. Sånn. Og da er vi klare til å montere innerskjermen. Ja. Kan vi begynne å sette på klips. Ja. Ja. Da er det festeskruene til skrettlappen. Da tar vi og smører litt fett på gjengene før vi monterer. Og da blir han glad han som skal demontere, for da er det ikke rustet fast når det skal skje. Monter hjula og trekk til med 175 Nm når du har senka ned bilen. Da demonterer vi hjulet bak, venstre bakhjul. Håndbrekket holder hjulet stille, så det går an å løsne boltene. Demontering av klips, vakre hjulkasse. Demontering av den skruen der. Da tar vi ut innerskjermen. Da er vi kommet til behandling av batterihjulkasse. Skal vi behandle disse hullene her? Siden disse hullomsprofilene er av aluminium, er ikke fluidfilmbehandling kritisk, men fortsatt fordelaktig. Er det rustfelle her? Hvis du ser inn sånn. Bak innerskjermen er nesten hele hjulkassa dekket av aluminium, unntatt dette kritiske området som mangler fuging mellom stål og aluminium. Da har vi demonterer den skruen der. Inn der. Sånn, og så entrer vi inn i skruen der, sånn, og så kan vi dreie inn på plass. Og så skruer vi til. Vær forsiktig så du ikke drar til så hardt at du ødelegger gjengene i plasten. Og så smører vi med fett. Den delen her som ikke blir dekket av innerskjermen er viktig.
Monter hjula bak og skru til med 175 Nm. Når du har senket ned bilen, må du ikke glemme å skru til forhjula med samme moment.